Hallo og velkommen tilbake til Hildur Tester. I dag skal vi teste Shadowrun Returns. Jeg har som vanlig ikke peiling hva det jeg driver på med, men jeg går ut ifra New Game. The Dead Man Switched Launch Campaign. Så burde jeg sjekke opp kontrollene først? Kanskje. Ok, jeg fant ikke noen kontroller. Skal vi ta Easy? Jeg tror det. Bare for at vi er ny. Jeg går ut ifra at vi kan bytte senere. Ok, jeg vil, hva er dame? Skal vi bare ta en random? Den er horn. Troll. Jeg vil være et kvinnelig troll. Street Samurai, Mage, Decker, Shaman, Rigger. Sterk, altså, logisk hvis man putter det på et troll, men... Bruk drones. Prevent surveillance, og så videre, og så videre. Altså, kvinnelig troll som er en samurai. Hvorfor ikke? Kan man ta noen sånne her random greier? Vi har ikke noe hår da. Jeg tror får jeg ikke lov til å gjøre noen ting. Ok, greit. Hun ser sånn ut. Karma. Represent experience. Characters earn while running the shadows and achieving goals. Karma is used to improve attributes and skills. Bla bla bla. Ok. Ok. Kan jeg... Jeg tror ikke... Oh, jeg kan liksom forandre, men... Vi begynner sånn. Åja, jeg har unspent karma, har jeg? Åja, 5! Ok. Vel, vi er en... samurai. Og jeg får ikke lov til å ta den opp til 5. Åja, det er 5 for hver. Greit. Jeg er noob. Gjertrud. En troll som heter Gjertrud, som også en... samurai. Gode noen. Your apartment, 3 o'clock in the morning. It got 4 walls, a roof, and isn't on fire. Vel, det er koselig. Even the cockroaches has fled in search of a better accommodation. Not exactly a runner's dream pad. But right now, it's all about all you have left. Running the shadows is all about feast or famine. One day, your Nova Hut work in jobs that allows you to earn eat at 5-star restaurants. The next... Well, you're here. This one's famine for the ages. Slagging fixer? Hasn't called? Okay. Okay, basically we have cheat for the... Oh my god, hun er vakker. Kan... Oh, jeg kan i alle fall zoome inn litt. Dette er som Sims, bare med troll. Alle dager. Hvorfor? Altså... Det bokhylla der, du har noe klart å sette den opp, da. Den trenger jo liksom ikke å ligge sånn. Og har et... Er det et sånn lite vaskrom, eller noe sånt? Her er det et bad. Her ser det ut som et kjøkken. Har en... En vakre dame som sitter på en bil. Kanskje Gjertrud liker damer, det kan være.
State of the art since 2050, broken since 2051. Okay, here, kunne jeg gjøre noe. A clip of paper with your bank balance, enough to cover your you through the next week, eller noe sånt. Oh, your notebook, calendar, contacts, that kind of things. Har vi noe på kalenderen? It's empty. Ah, list med kontakter. Carter Detroit fixer. Coward er død. Felton Nash er missing since February. Ok. New Larry er død. Sam Watts? Probably in the gutter somewhere. Ok, så... mer eller mindre alle hun kjenner enten død eller forsvunnet. Greit. All either dead ends or just plain dead. Ja. Det var mer eller mindre det jeg sa, bare på norsk. Answer you with phone. Oh. Hello, Sam Watts. The screen leaps to life, making you squint against its brightness. The face on the screen is laughing. Sam Watts. Hey buddy, hope I didn't catch you at a bad time. He giggles. He's drunk again, or worse. Shouldn't have given you my com code. Gunk? Oh. Okay, vi bekymret for den. I didn't bother with you, your side of the conversation. I'm not really here. Okay, great. Just one reason for this vid. Someone finally geeked me. I'm dead. I probably had it coming. When you're an unsavory character like myself, you tend to associate with other unsavory characters who often partake in unsavory business, like you, for example. So why am I dead? Who knows? Probably my fault. I wonder where you are right now. I bet you hit a big payday and you're living high on the hog somewhere. Ikke akkurat. Some of us were born winners and some of us are me. Aww. Hey, you remember that Renraku run when things went to hell and we lost Dald? Så mange rare navn. Or that makeshift saloon on the docks afterwards. I really had your back that night, didn't I? No. That's a name you haven't heard in a long time. Dog. Dog. Høres litt ut som dog. I alle fall når jeg sier det. Oh, good. 3 years ago, a makeshift bar in the settler... Seattle docks the night Dowd went down. Her er New Larry. Sagoma. Er det der dogen? Eller er det han vi snakket med, kanskje? Jeg vet ikke helt. Jeg tror det er dame. Jeg vet ikke helt. Hallo? New Larry. Du var søtere enn jeg trodde du skulle være. You've been running with New Larry for about 6 months now. He's a combat mage with a big tattoo and a bad attitude. He knew Dowd almost as well as you did. Never saw anybody lie like that before, idiot. Dowd. Okay. He shakes his head. I hate this fracking city, Gertrude. It's wet and the rain feels like acid and I want out of here. Now take a pill and relax. To shut your screamer about the rain. Yeah. Suka. Sorry. I'm just really ready to go home. Portland's way more my speed. I don't know Gertrude. Sam is a good guy and can hold his own in a fight, but he's hitting the bottle pretty good lately. Never on a run so far, but he needs watching. Sam. Hello. Now the fixer is late. Smell funny to you.
altså, med tanke på at noen har dødd, og fikseren er treg, tenkte jeg å si. Helge, it smells funny. Look at where he sat at the meeting. This was supposed to be a public place. Well, det er ikke mange folk rundt omkring her. Cut the drag, Sam. We both know why Dodd went down. It wasn't the fixer or some other paranoid ship dreams of yours. I've been waiting for this all night. New Larry has something he wants to say. Don't you, Larry? Jeg vet ikke hvorfor jeg ikke hadde en pause når det var punkt om det, men da. Go ahead, spill it. You were sloppy. Sloppy? You think I was sloppy? You've been twitching all day, son. Look at your hands, they're shaking. You've been drinking, Sam? On a run? No, not a drop, not today, not ever. Kommer det til å skje noe snart? We were set up and he knows it, don't you, Larry? What was the call you made before we hit Renraku? How come you couldn't geek that guy before he unloaded on Don? I've seen you fling a lightning bolt, son. He should have been burnt toast before his gun cleared the holster. Skulle jeg bare liksom hoppe over alle... Bare liksom, ja. For jeg har veldig lyst til å faktisk prøve noe annet enn å snakke. I'm out. Oh! Vel, New Larry er en shitstøver, tror jeg. You're gonna take my gun away, Gertrude. You know I don't need one. Hun er like vakker som meg. We got incoming. Okay. New Larry, du er den første jeg skal prøve å drape. Buy you a drink after this. Oh. You'll owe me several. Ok, greit. Så nå skjer det faktisk noe. Jeg har veldig lyst til å liksom... Kan jeg skyte deg? Ei! Får jeg lov til å gjøre noe liksom? Ok, det er turn-based. Greit å veste. Each character on your team has a action pool. Spend its actions. Movements, blah, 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 blah. Ok, så først er den meg. Jeg har veldig lyst til å bare skyte han nu, Larry, for... Fudge han. Jeg bryr meg ikke, jeg liksom må overleve, egentlig. Ok. Han er enda på 99%. Vi tar alle han, fordi at... Fudge han. Og så er det sånn at hun kan flytte på seg, tror jeg. Men jeg tror ikke hun kan... Åh, hun kan skyte flere ganger. Jeg også. Skal vi skyte han, Larry? jeg fortjente det. Oi, oi, oi. Hun krytta. Where's the rest of them? Vel, han er her med han... Åh, vi kunne skyte han gjennom esken. Eller er det ho? Åh gud, det er noen der bortpå. Det er et troll og en liten jævel person, tror jeg. Ok, så jeg står nærmere den, det tenker jeg at jeg... Klart du å bom! Åh, jeg lurer på om det er prosentgreieren over, det er liksom sjansen for å treffe dem. Hvis jeg får Gertrud til å gå dit, for eksempel.
Og nå er jo Gjertrud ferdig da, men... Ho? Nei, jeg vet ikke helt. Vi skyter han. Mest for fun. La oss skyte han igjen. Og så kan du skyte på den. Å, det var en dame. Greit. Ok, så like at man kan liksom ta cover bak ting og sånn. Jeg vet ikke hvor godt beskyttet jeg er her da, med tanke på at de nå står der. Men... Åh! Oh! Jeg skadet den lille skapningen litt da. Hihihi. Hvorfor... Spørsmål, hvorfor fikk ikke jeg lov til å... Jeg er out of ammo. Ok. Ah, men jeg har den. Greit. Kan jeg skyte han? Hvorfor driver du å bombe? Altså... Ok. Den skapningen er død. Han er out of ammo. På den. Men han har... Jeg vet ikke hva slags våpen det der er. Skal vi... Vi går bak dit. Og så den skapningen. For hun kan gå helt dit. Men da blir hun veldig nært da. Vi går dit. Ah, ok, greit. Kan vi hoppe over den? Ja, ah, der, end. Jeg kunne sikkert gått dit og så skutt i, men ja. Her nå står jeg liksom med ryggen til den her. Ok, la oss først og fremst ta cover under der. Det likte han ikke, greit. Sam! Skyt den der skapningen. Du kan godt skyte igjen. Oi da! Nå er spørsmålet, får vi til å skyte den? Gjennom hylla? Greit. Ok, vær så snill. Kommer det flere folk nå? Å gud, det er en til her, ja. Vi så ikke deg. Men det går bra. Snart er det ingen som ser det. You okay, Sam? That was a hell of a thing. You did good. Jeg skal være snill, mann. You were born for this gig, Gertrude. Me, not so much. I think I'm gonna hang it up. Find a nice brothel somewhere. Stay drunk until I croak. Eller det var kanskje det han gjorde. For alt du vet. Ja, vi må finne en safe house. Jeg tror det er greit. Nå. Vel, ja. You stare at Sam's face on your comlink. Shake off the memory. Focus. Ok. Det her var interessant, egentlig. Jeg håper at det... Altså, hva man kan si, det er litt vanskelig for meg som ikke er så... Altså, jeg skjønner engelsk og sånn der. Men når alt er tekstbasert, så er det sånn at det blir en sånn liten vegg jeg må over for å faktisk klare å bry meg. Og nå når jeg bare kan liksom prøve... Jeg vet ikke, timeren min gikk til 17 minutter nå. Bare fordi at selve åpningen var så treg. Så det er litt vanskelig å bry seg om liksom, karakterene og sånn, fordi at du bare leser. Og så leser du, og så leser du, og så får du en liten kamp, og så bare, ok, greit. Men, jeg vet ikke, det virker som at det kan være et ganske artig spill. Det minner meg om et eller annet jeg har spilt tidligere, men jeg klarer ikke å putte fingeren på det. Men jeg liker at jeg... Jeg prøvde meg ikke på noen sånne samurai-moves, da. Det tenkte jeg ikke på oppi alt det der.
hadde sikkert et samurai-sverd en plass. Jeg kunne ha slashtet dem opp. så ja. Jeg... Ja, ok, greit. Han fortsetter å snakke. Jeg vet ikke helt. Jeg tror jeg kanskje likte litt. Men det er vanskelig å si, utover det lille jeg fikk spill. Jeg tror også liksom jeg så har fått prøvd mer slåssing. At jeg kanskje ville ha syntes at det var ganske kult da. Og det så har faktisk kommet på at jeg hadde mest sannsynlig et samurai-sverd der en plass, for jeg er jo et kvinnelig troll som også er en samurai. Så har det kanskje vært mer interessant. Eller så har jeg dødd, fordi at ja, alle fiendene har slått på meg, skutt på meg, og alt sånn. Så kanskje var det taktisk å gjemme seg og skyte på dem. Hvem vet. Takk for at dere så på, og så snakkes vi i neste episode. To, hva som helst. Ha det bra!